skal jeg ta disse bikkene litt unna, eller er dere ikke slikket ned? Nei, jeg tar litt. Ja, plutselig skal han bort og snu. Du fikk ikke holde det. Bare jeg-forholdet. Den kan bite, da. Det ikke sånn den andre. Oi, den der har vi fint. Den giftig. I en zigzag. Jeg blir sånn trådlig sånn, da. Ta bilder av folk som tar bilder. Ja. Det en meta, ikke sant? Jeg må ta bilder av folk som tar bilder, som tar bilder, som tar bilder. Ikke sant? Innsetten. Det er vanskelig. Da ser man liksom mer. Den bryr seg vi. Nei. Jeg tok av meg den skoen som den ligger der borte i solen for tørr. Høsten, sånn... Ja. Så har du ekstra sokker? Da er det bra å dra på høsten av folk. Det er ikke bra å dra på høsten. Nei, det er bra å dra på våren. Ja, men var det som var ikke han der fotografen? Jo, du kan dra på høsten, men da så kommer litt an på... Får du regn, så hjelper det alltid. Har du plump øyne? Jeg har venner. Ja. Vi har noen venner. Ja, vi har noen venner. Abo. Ja, Abo. Han var jo så fint. Ja, han har blitt så rolig og fint. Ja, hva kan man si om denne varmen der? Hva kan man si om den? Den er litt, litt liten han. Hvor store blir er liksom størrelseforskjellen på andre øyne da, sånn vei gjennomsnittlengde på andre? Jeg vet ikke akkurat, akkurat hva som gjennomsnitt, ja, men hundene blir jo grovere i kroppen nå, ikke sant? Så, ja. Hvor mange unger får du egentlig? Ja, det varierer jo da fra... Kan være oppe i 12 i hvert fall. Nei, den andre var en duarm som vi fant ut av, den har vi sluppet. Ja, men det er også to stykker her i dette området. Åja, ok. Men de fikk dere ikke tak i. Eller var det den andre sånn? Det var den siste sjanse til å redde æren da, der inne. Ja, sånn. Hva var det? Det var den siste sjanse til å kanskje redde æren da, på filmen. Ja, da. Ja. Det er veldig tidlig å gå her fra å være formann i en brinning. Vi skal begynne med noe annet. Snart skal vi begynne med noe annet og spise litt. Det var kjempefint. Så vi er liksom en gjeng med reptilinteresserte, så vi er vår ekskursjon. Ja, vi fant dere den akkurat da. Ja, for noen minutter siden. Det var rett og slett så kom det en og sa at vi sitter her og spiser. Men vi er ikke en av de, for den... Da er det tre her nå. Nei, for den fant Paul, hva som var den da? Fant den borte i hjørnet her, i den der muren, det er sånn lykke hus borte her. Akkurat i bokta. Og den satt liksom i steingjæret. Men da, jeg tror det var en dame som hadde sett to her ute, nå nettopp. Og kom bort til oss fordi hun hadde barna, så sa hun ville ha besifra på grunn av barna. Hun hadde sett to hundene akkurat her ute. Dere må gå med mangar. Dere må starte ned den. Så da tok dere ungene og løp hit. Ja, det er flott. Sånn skal det være. Men den, når du holder den i halen, så klarer den ikke å bite det? Eller? Nei. Nei, da, hvis du løfter den sånn, så klarer den ikke det. Men nå prøver den liksom bare å komme seg unna. Ja, det synes var litt mye publikum. Ja, det er ikke alltid de er så aggressive. Holder den i halen, synes. Men er den der sånn vanlig size, eller? Ja, litt. Den er ikke veldig stor. Nei. Så det finnes, de finnes større? Ja, vi er større enn dette, ja. Hvor gammel tror du den er? 5-6 år. 5-6 år, ja.
Men har alle det samme mønstret? Nei, det varierer litt på mønstret. Noen har noen mer sånn avrundet, noen har veldig skarpe kanter i zigzag, noen kan ha brudd og... Og så er det forskjellige grunnfarger, da. Noen brune, og noen helt svarte. Og, ja, det jeg trodde det var mer brune. Oi, ja. Der en liten stokka. Ikke gå nærmere, da. Pål liker jeg ikke at du sier det, for jeg synes det er veldig sånn... Det stemmer ikke helt, men oftest er det sånn at hvis de er grå i grunnfargen, så er det hanner. Hvis de er brune, så er det hunder. Ja, da, det stemmer. Oftest er det greit. Du kvalifiserte meg. Oftest er det sånn, ja. Men du, det ikke liksom en garanti. Nei. Du kan få kjenne på en annen. Ja, for det er det.